Elmar Håkon? Ja. Wow! Jeg må bytte blokker. Skjønnhetsshow med Henrik! Nå er det ikke noe ting. Nei. Faen. Ain't no shower room up in here. Get the fuck out of here, boy. Hva det for noe? Ta på fyskaps. Det er noe sånn som det. Sånn, ja. Nå vi på outdoor. Vært med, hva det heter, Alexandra Torge? Det som var jo Buking Store. Alexandra Plass, Burger King, Tyskland. Teamtur, to mal opp. Tusk mus opp. Jonas, hva synes du om turen hittil? Nei, altså, jeg synes at den kjempeflott. Men dette her må klart være høydepunktet.